gale. Har den gått seg fast i galen? Hjerneprøve, lymfeknuta og kjeven. Bianca, ikke holdt på borte. Helt åpenbart at den har gått seg fast i garden. Hva er det til den andre garden? Nei, ikke borte her. Jeg har satt opp prøve her. Django er fremdeles trua her, da. Ikke sant? Ja, du har trua. Men her tror jeg vi gir opp. For jeg venter å se i morgen. Det har sprunget nå sånn cirka en halvandre kilometer. Så ikke noe som tyder på at vi kommer inn på det. Noe ordentlig. Så jeg tror vi gir oss i kveld. Nei, men... Den var veldig... Det låret her er jo ikke verdt nå. Ingenting. Nei. Det veier ingenting. Så... Nei, vi får gjøre opp det og... Behandle det sånn. Det er bak den og skyt... Dyr på her hvert, ja. Nå kan jeg ikke se om dere finner sporstarten. Og når du mener at den har funnet sporstarten, så ber du en søk spor. Der ja. Nei, ta deg med ro til min da. Om ikke jeg drar av gårde for mye. Da er det den på litt lignende, Maria. Den har sporet. Ja. Jeg lette den få litt lene. Det var mye å gå på. Bakom den her.
Det var litt oppmerksom på om den skiftet til noe annet. Her er svartsletten. Sein ja nå. Bor jeg vel 6 timer nå. Det er jo snødd litt oppå. Nå sprang det en elg over om oss her. Hørte du elgen som sprang? Det var veldig lite blod på de klærne i hvert fall. Thank you.
Nå har han gått til å spille den på her. Hun har sporet nå, Maria. Ja. Når den børsker er sånn usikker, så må man passe på sånn den kommer så fryktelig langt unna. Bare tenker på så mye vegetasjon. Ja. Jeg skjønte at den rota litt, jeg nesten får ut forstand. Jeg tar den. Sirkler du ikke hele da? Ja. Den tok en. Skjer du, da kikker den ikke opp, eller snur den seg ikke, eller? Det var bra, Junge! Ja, det var bra! Så har den korrigert seg. Ja, det var veldig lett å lese den da. Ja. På liksom når han... Flengt vi, altså! Ja, så flengt vi! Det var det bra, flengt. Ja. Det var litt rolig man gjør i vegetasjon, da. Du var flink, du. Ja, du var flink, altså. Fikk du hjelme på deg? Ja, han gjør det. Det må han ha, vet du. Nå kommer da. Der stod dyret, og så sprang det bort gjennom over bekken her, og så bortover der. Det er det du får vite. Det er sånn noe jeg finner. Stå ovom det rota her, Maria. Se om du ser noe hår eller noe sånt der. Der ja. Seks timer gammelt det sporet her nå.
Nei. Pass på så ikke jeg kommer bort til andre sporet nå. Eller lukter nå herifra. Nå har det vært litt annerledes over åkeren her. Nei, men bare se om jeg tar han sporet her nå. Det haglet ganske heftig da når jeg la sporet. Men jeg tror ikke jeg skal ha noe å si. Ser du, da har du den nå. Ja. Ofte kan det være litt vanskelig for dem når de skifter sånn underlag. Men nå er det veldig konsentrert i hvert fall. Thank you.
at sporet gikk på andre siden av treet her. Ja. Sporet gikk på andre siden av treet, rundt treet her. En gran. Ja. La det merke at jeg må slappe av hit da. Fann du den da, Bianca? Ja, fann du den? Trenger ikke å gå noe langt unna sporslutten.
fant den nå, ja. Det var bra, altså. Ja, det var bra. På starten så var det en liten slep opp her. Ja. Den slet litt, da. Og så gikk jeg faktisk litt over om sporet. Ja, men det er snudd, da. Her, ja. Du ser, for at du var ganske eggere og let når du ser på sporet. Så flink du var, Bianca. Ja, du hører ikke når du er på sporet, men. Vent litt, da. Du var flink, ja. Jeg tror jeg dogga litt her. Ja, du er så flink, vet du. Ja, så flink du var. Halvt eller tre kvart kenguru? Nei, du, det er færre enn å øste opp kjempe. Rød kjempe kenguru. Da, vet du. Diesel, skal du finne rådere du nå? Jeg skrev til ikke dere rådere, nei. Jeg skrev til ikke dere rådere, nei. Det var, kom en geit der. Kom hit. Det kom en geit der. Gjorde det? Ja, den var fin, den. Så jeg skrev den ikke. Den sprang ned på der, og så får den tilbake, og så kom den en gang til. Ja, jeg så det. Du hørte meg sikkert. Nei, jeg har skrevet ikke inn. Nei? Den får fint inn, ikke sant? Ja, jeg kikket på den kikkerten. Jeg så ikke noe gærlig, altså. Jeg gjorde ikke. Nei. Jeg har vært lurt før, men... Ja.